Jeg så en verden nedsunket i det onde. Og jeg så et dyr stige opp av jorden. Den talte som en drage. Da så jeg. Hans navn var Døden. Askeskyer av svovelgass bredte seg over kontinentet. Vegetasjon og avlinger tilintetgjort. Mennesker og husdyr spiser fra samme skål. Det var nød i Norge. Norge var et fattig land, et tilbakestående land. Ingen egne institusjoner, ikke engang en fungerende grunnskole. Det som alle fulgte med på, nemlig den franske revolusjonen, som begynner forsiktig i 1789, og som setter et helt samfunn på hodet, og etter hvert setter hele Europa på hodet. Det er klart Hauge har fulgt med på det. Så han blir da på en måte en tidlig revolusjonær, går det kanskje an å si. Hauge ble i begynnelsen oppfattet som en statsfiende, rett og slett av myndighetene i København. Så jeg tror neppe noen annen nordmann noensinne har blitt saumfart så grundig som Hauge. Man snudde hver sten for å finne noe mot ham. Du kan ikke skrive det her. I hvert fall ikke få det på trykk. Jeg har strevet så lenge med dette. Alle disse tunge og nesten søvnløse netter. Men vi verken tjener saken eller deg selv om du hamner i arresten. Og hvilken trussel dette utgjorde mot regimet. Dette er den største trusselen som det dansk-norske eneveldet noen gang opplevde. Salige er de som blir forfulgt for rettferdighetens skyld. For himmelriket er deres.